If skadeforsikringshistorie går uavbrutt tilbake til 1767. Ingen annen norsk forsikringsvirksomhet har så lange historiske røtter. Da ble den alminnelige brandforsikringsanstalt etablert av den dansk-norske kongen for å ikke ruinere folk og selskaper fullstendig etter de mange bybrandene som herja. Forsikring eller brandskatten, som den ble kallet på folkemunne, irriterte mange. I dag kan vi bli stresset over at folk er sinte på oss i sosiale medier, men den gangen var det så store opprør at militæret måtte settes inn for å gjenopprette ro og orden. Siden 1767 har historikk, erfaring, kunnskap og århundrer med data fulgt oss til det IF vi er i dag. I 1893 ble brandkassa offisielt skilt ut fra statsapparatet. Mens vi i dag snakker om kundefokus og åpne kontorlandskaper, var det forskjell på folk den gang. Carl Olsen, brandkassesjef fra 1878 til 1918, fikk karbad på kontoret hver onsdag. Forløperen til IF levde godt gjennom forrige århundre, men med 1980-tallet kom jappetid, fri konkurranse på forsikring og senere Uni Storebrand i 1991. Fusjonen mellom Uni og Storebrand markerer starten på et knapt tiår der Storebrand er en del av historien til Norges brandkasse. Karismatiske Jan-Erik Langangen ble i 1991 konsernsjef i Uni Storebrand og var frontfigur i forsøket på å kjøpe opp svenske Skandia året etter. Men et svært bittert svensk-norsk oppgjør endte med at Uni Storebrand ble sett under offentlig administrasjon. Tilsette i IF i dag forteller om dramatiske dager med lang kø framfor selskapets egen interne lønnsbank, i frykt for ikke å få med seg utestående lønn. Og jammen stoppa fellesmeieriet levering av mjølk til kantina også. Uni Storebrand kom seg på beina igjen, og svenske hatet varer ikke lenge. Ved årtusenskiftet blir IF født. Skadeforsikringsdelen i selskapet blir slått sammen med samme del av svenske Skandia. Resultatet blir IF slik vi kjenner det i dag, med svensk sjef og finske eiere. Det fortelles om mye spenning rundt hva som skulle bli selskapsnavnet. Mange husker logoen og navnet som gradvis ble avduket på skjermene til de tilsette. Det ble IF til manges forbløffelse. I dag handler alt om konkurranse, digitalisering og kundefokus. En gang ville vi kun forsikre bygninger, nå forsikrer vi hunder, katter og elsykler, vi forsikrer bedrifter mot miljøskadelige utslipp og gründerrettigheter, og nesten alt annet. Når den første flygebilen trenger forsikring, skal vi fikse det også. Hos oss i IF finner du aktuarer og ingeniører, sykepleiere og leger, siviløkonomer og snekkere, og jammen en tidligere lensmann også. Vi er et Norge i miniatyr som forsikrer alt du er glad i. Don't you worry about a thing.